Vi spiller Getting Over It IRL. Mitt navn Martin Isaksen. Dette Oliver Bergeseth, og med oss i dag har vi Espen Berg, også kjent som Muskelbunten. Getting Over It kjent for å være et av verdens vanskeligste spill. Du skal komme deg til toppen av verden ved hjelp av en slegge og en gryte. Og hvis du faller ned, må du starte spillet helt på nytt. Vi trenger ikke å starte på nytt om vi faller i dag, men vi får ett minutts tilleggstid om vi faller ut av søppeldunken. For vi skal nemlig konkurrere om å komme oss først gjennom Vigelandsparken i Oslo. Den eneste regelen at vi må ha med oss både slegga og søppeldunken over målstreken. Alt annet lov. Klar, ferdig, gå! Alle. Okay. Jeg bare lar dere gå. Det blir en antiklimaks snart. Det er en utholdende styrke i du har, Espen. Han er så fokusert, han. Nei, ei, ei, ei! Noobs! Nei! Å, fy! Nei! Nei, jeg tar heller den slegga bak i revet, altså. Prøve å komme seg raskest mulig frem og bruke minst mulig energi. Det er taktikken. Du kjører den teknikken allerede, du? Hæ? Kjører du krabbeteknikken allerede? Jeg kom meg opp. Eller har du bare gitt det, da? Jeg kom meg opp. Tourists! Excuse me? Excuse me, han har begynt allerede. Ok, fuck it. Det er verdt det. Ok, just carry me in front of him, and then I will do the rest myself, ok? Okay? Nei! Jeg klarer det ikke! Don't care about him. No. Oh, very good, let's go! Woohoo, vamos! Martin, nå må du skjerpe deg. Jeg blir så demotivert bare av å se på deg. Norwegian television! This is the best we have to offer in Norwegian television. You try to take me after? Sankestadsen! But don't help the rest, okay? Very good, thank you guys. Think smarter. Nei, work. Work smarter, not harder, eller man sier. Faen, ok. Ja, og jeg tar de feil veien nå. Jeg går lengste veien, du. Det er raskere det, mener du. Det er korteste, jeg tror det. Nei, jeg kan ikke snu noe, vi må bare satse. Nei, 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 nei. Det gikk bra. Oi, sånn, her kommer den. Se, en, to, og... Oi. Kommer den da opp? Jeg orker ikke der, se på han. Det går bra. Tar meg slegga samtidig. Han har jo trynet rett ved en søppeldunk, så fordelig. Fy faen. Det kommer til å gå så mye dårligere enn jeg trodde. Trynet var ikke helt tatt. Bare i bøtta. IQ og muskler. Mellom oss, vi kan ikke kaste den slegga. Bare, ja, vi burde bare gjemme den. Vet du hva? Av og til så må man pite litt av denne metoden, ass. Jeg bare vet at hvis Martin hadde sett da, så hadde han tatt frem oss eieren hvis de vinner i dag. Nei. Tre alternativer. Gå igjennom der. Do you think you guys could carry me? It's okay. Oh, damn! Okay. Åh, thank you, my friend. Ok, da er vi snart halvveis. Nei, det er vi ikke. Ja. Yes, please. Do you think you can do it? Og 3, 1, 2, 3. Oh, thank you very much. Where are you from? Germany. Oh, Germany, ok. Just try to carry me as long as far as you can. Should I sit or stand? I don't know. Like, what's best for you? Maybe sit. Yep. Okay. Thank okay. you. Thank Good you luck. Very much. Yeah. Good luck. Thank you. Det gikk, eller jeg tenkte ikke å spørre noen gang. Det bare kom nederlender og ville bære meg. Okay, to the light. That's perfect. Let's go. Germany and Sweden, my best friends. Okay, have a nice holiday. Thank you. Ja, nå begynner jeg å kjenne det. Jeg aner ikke hvor langt det er igjen eller sånn, men jeg har kommet et lite stykke, men kanskje det er litt mer folk her nå som jeg kanskje kan spørre om litt hjelp. Og jeg er snart fremme, eller ute i parken, og det er masse turister. Det er bare gamle mennesker, og de heier på meg, og så hyggelig. Jeg er motivert. Hvor er Oliver? Hvor er alle sammen? Ligger jeg så langt bak? Å nei. Teknisk sett så kan de rulle nedover, så lenge føttene mine er i søppelbøtta, sant?
Visst, det kan vi. Vi starter på toppen av bakken. Vi legger oss ned, for da føtteren fortsatt teknisk sett i søppelbøtta. Og så tar vi rulla. Jeg klarer ikke å styre den, da. Dette var jo håpløst. Har du lyst til å hjelpe meg litt? Bare bære meg et par meter. Sånn, ok. Ja. Perfekt. Han var veldig grei og bærte meg bort hit til denne trappa. Så innså jeg at det er kanskje raskere andre veien, fordi vi gikk diagonalt over her, når jeg bare kunne gått bort dit. Og så sånn. Dette var superdumt. They call me the garbage man. Og så det er fint ut. Du kan bare gjøre sånn her. Komme seg lengst mulig frem på minst mulig energi. Jeg skal love at så andre to greier ikke har tenkt på det her. Vent litt, da. Det kan ikke jeg gjøre for den her. Nei, nei. Oi! Skulle bare rette på knebeskytterne mine. Kan ikke med far hjelpe til litt, da? Nå tar jeg litt opp for dere. Veldig bra, veldig bra, veldig bra. Veldig bra, kom igjen. Å, fytti gris, dere er sterk, da. Og hvis de ruller deg, da, du bare holder deg fast oppi den. Ja. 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 Veldig bra. Kom igjen. Kom igjen. Kommer de til Norge, til turisten her, så ser de en sånn viking med slegge og en søppelbøtte. Tenker de at her er det bare gjerninger som bor. Stemmer det, sier jeg da. Jeg er litt demotivert, for jeg tror at de andre er veldig langt foran. Og jeg klarer det nok, men det bare tar for lang tid. Det er så sinnssykt klønt opplegg. Excuse me, guys. Can you guys help me carry? Okay. Carry me as far as you guys can, okay? Ja! Så langt som vi klarer. Kom igjen, kom igjen, kom igjen! Jeg synes nesten det er litt flaut å si at dette er norsk TV. Ja, verden blir av Oliver og dem. Vet du, den brua, det er borte her, ikke sant? Ja, det er borte her, ja. Det er borte her, så jeg er på rett vei, for jeg skal, det er konkurranse her, så jeg skal over måltrekkene og borte den brua. Så jeg kan bare følge veien her nå, rett. Det er der du ville gått, da. Ja, det er den du ser der, de menneskene går på. Ja, der, ja. Ja. Da er det bare rett frem her nå. Uff, takk for hjelpa. Thank you. Takk for det. Jeg må vinne. Det er umulig at de andre er foran her nå. Hjelp! Hjelp, hjelp, hjelp! Perfekt! Veldig bra, veldig bra, veldig bra! Veldig bra! Ok, du neste. You can do it, you can help me. Yes, can oh. Where are you from? From Holland. From Holland? Holland, yes. There we go. Hva bygges da? Vær så snill og hjelpe å løfte litt, så langt dere orker helst. Jeg hadde sikkert ikke vært her før om to timer, hvis ikke det hadde vært for dere. Men jeg lurer på om, går det an å liksom gå dit, for da kan jeg, hvis det går an, og det er greit nok at jeg, eller greit for dere at det er litt langt da. Men ned der, og så kan jeg spørre noen nye der nede, for jeg tipper det er mye folk der liksom. Unnskyld, excuse me. Unnskyld. Vil du bare spørre det om de? Er du klar? Ja, ok, jeg setter meg litt nede, ja. En, to, tre, ja! Yes! Hjelp meg! Nå har vi et helt fotballag. Bare bær meg fram til mål. Ja, ok. Ditt. Nå har vi køtt. Hva? Jeg skjønte ingenting. Okay, da kan dere slippe med, så skal jeg hoppe inn i mål selv. Kan vi få litt heia her? Heia, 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 heia. Det er mål, det er mål. Det er mål. Det er ingen andre her. Det betyr at de er på første plass. Vi er ferdige. Det vant vi. Må jeg ha til slegga mi? Må jeg ha slegga mi? Ja, vi burde bare hjemme, men faen i måte. Ok, da må vi løpe da. Hvis vi taper fordi de la frem den jævla slegga, så må man vite for å være juks. Da ramper det for meg. Kunne du spørt om en tjeneste? Nei, kunne du kjørt? Kunne du spørt om en tjeneste? Kunne du bare kjørt meg 200 meter fra der som konkurranse her? Så kan jeg bare legge meg oppover lastplanen, og så kan vi bare kjøre dit. Gidder du det? Nå er det en god idé. Kan du holde meg her bare? Og så løfter jeg meg. Skal vi se her. Prøver. Yes. Vent da. Så nå, jeg kan egentlig bare stå sånn her, så kan du kjøre bortover. Men jeg tror de ligger såpass langt bak, jeg.
At de tusen får med seg at de jogger på beina mine her. Er den her? Ja, det er Oliver. Åh, vi klarer det! Løperen, vet du han sa. Ja, men du, nå vinner jo han, for du er jo ikke i mål. Jo, men jeg la frem slegga. Må jeg slegga i mål? Nei, la frem slegga. Nei! Han er utenfor tønna si. Åh, ja, han klarte det. Nei, han klarte det. Han er utenfor tønna si. Hva betyr det? Måtte løpe tilbake, han. Yes. Som skjedde der. Jeg har i hvert fall vært i bøtta hele tiden. Så. Er det lov å ta ut slegga, og så bli løftet, og så gå tilbake og hente den? Jeg lurer på om det er disk, altså. Det er litt sånn at jeg springer rundt med slegge og combat-handska på offentlig sted. Da hadde jeg fryktet for livet, i hvert fall. Kanskje Espen fortsatt. Kanskje han ikke ble kjørt herfra. Ja, da har vi porten. Gode inngangen der. Vent ned. Det går bra. Tusen takk, kompis. Hjertelig. Ha det bra. Ok, klar, ferdig, gå. Vet du hva? For en idiot jeg blar fra med denne jævla slegga her. Hæ? Det er siste meterne nå. Vi setter farten ut. Vi klarer det. Skal gjennom her, ja. Vet du hva? Nei, ikke hvis dere står i veien. Det er det samme som å fullføre første gang kjempe fast. Let's go! Da var jeg gjennom. Da er jeg mål. Da er jeg første mål. Nei, jeg så den der dumme bilen din. Tror du ikke jeg var her før du, eller? Men jeg bare glemte av slegga mi. Sånn er det. Gamer! Har du sett en fyr meg glad for å komme på denne plassen, eller? Slepp det der. Slepp det der. Nei. Jeg sa dere ikke skulle hjelpe med andre. Du kan ikke glise sånn når du kommer på tredje plass. Jo, for jeg vet at du har juksa. Jeg så du løpe ut og hente på slegget. Juksa det? Jo. Jeg har løpt... Jeg har vært to runder. Der er det avgjort. Det er ikke juks. Da kan jeg gratulere den mannen med størst hjerne og størst muskler med seieren. Jo, takk for muskler. Det. Og ble du kjørt av bil? Ble jeg kjørt av bil. Jeg ble skremt når du så meg med hjelmen, og du klarte ikke å bære meg, så måtte noe med hestekrefter til. Vi kan ta andreplassen. Ja, eller fordi du kom jo på en måte and gjennom porten, men det var jo uten slegga. Du kom ikke over mål med begge tingene samtidig. Så jeg har hørt rykter om at produksjonen har diska deg. Nei, jo, nei. Nei, Martin. Så jeg får andreplassen? Nei, jeg har faen ikke diska for å... Nei, det har jo ingenting å si. Jeg brukte jo masse tid på å springe tilbake, frem og tilbake uansett, Ida. Jo, men du må jo ha begge. Så det ble andreplass på meg, og førsteplass på muskelbunten. Gratulerer så mye. Takk for det. Og det var synd at du prøvde å jukse. For du bet deg i rumpa. Ja, men det er noe som heter work harder, not smarter. Nei, work smarter, not harder. Og jeg mener at jeg gjorde det, men samme faen meg. Ok, men jeg hadde kommet med, jeg hadde vært like kjapt som dere visste jeg hadde hatt køllene med det. Hvis det er lov å si. Abonner! Trykk liker. Hvis du vil se mer som dette.